Langsund er et fint sted, og Langsund er full av frivillighet og mennesker som har engasjert seg på en måte som langt overstiger andre områder I Telemark. Hvordan det å jobbe på turistkontoret? Å jobbe på turistkontoret I Langsund, det både morsomt, lærerikt og givende. Det å treffe alle disse folk som kommer her og vite mer og få lov til å vise dem rundt I Langsund og fortelle om Telemark, det gjør meg stolt. Hvordan det å ha bobil I Langsund? Det helt topp det. Hva synes du om Langsund på sommeren? Langsund på sommeren, det helt topp. Det kjempemye liv, og du har Ryktegården og masse fasiliteter her. Hvordan det å jobbe på Langsunds beste restaurant? Det var hyggelig sagt. Det kjempegøy. Masse gode lokale kunder og mye turister. Men det kan være slitsomt innimellom også. Hva favorittmaten din? Selvfølgelig pizza. Må jo ha pizza. Ja. Nesten hver dag. Det veldig viktig. De lokale flinke til å bruke papas? Ja, vi har veldig mange gode lokale kunder. Selvfølgelig kunne noen vært flinkere, men vi har veldig mange flinke gjester her. Og turister som kommer år etter år også, så det veldig artig. Så ser de, vi ser de stort sett bare en gang I året når de kommer på sommeren da. Det noe mer du har lyst til å si? Jeg har lyst til å si at det kjempeflinke pizzakokker inn på kjøkkenet. De bruker vedfyrt ovn, så de veldig flinke til å bake. Og de profesjonelle til det. Ellers har vi annen mye god mat også, som klubb sandwich og pizza. Take me back where I belong. I want it all. Had a feeling, but the feeling is all gone. Hva syntes du om Ryktegården? Jeg har ikke vært der så veldig mye, men det veldig mye fint som blir satt opp der på sommeren. På sommeren det jo veldig mye folk. Take you back to my youth. Så har vi jo alle konsertene her da, I Ryktegården. Musikk og mye folk. Hva liker du best med sommeren? Å bade. Liker du å spise is og grill og sånt? Ja. Det bra.